følg meg. Følg meg en tur, da. Ja, følg meg veldig fint. Han føler seg fin. Fabulous! It feels fabulous! Det feil. Nei. Sliter vi oss opp I skogen? Dritvanskelig. Da har vi begynt å trampe. Hvorfor? Hvorfor tramper vi? Farer som lurer I Gjerdrumskogen. Hvilke farer? Hogger. Vi teleporterer til lysdommen. Ja, nå må vi gå. Ja, steinen din ikke liksom stikker opp I alle deler, da. Ah.